Ok, vi skal nå analysere den kretsen vi ser foran oss, og vi skal bruke Ohms lov og Kirchhoffs to lover til å se på den situasjonen. For det første, vi ser her at vi har en spenning på 12 volt, så har vi to motstander, og vi ser at de to motstandene er koblet i parallell. Vi ser også at det er koblet inn et voltmeter og et amperemeter. Og vi husker det at motstanden i voltmeteret er så stor at vi kan se bort ifra at det går noe strøm gjennom voltmeteret, så vi tenker oss at all strømmen går gjennom parallellkoblingen av de to motstandene, og at ampermeteret har så liten motstand at det er ikke noe spenningsfall å regne med over ampermeteret. Da kan vi først bruke den av Kirchhoffs lover som sier at summen av spenningsløft og spenningsfall i en sløyfe i en krets, den er alltid lik null. Og hvis vi da går med strømmen her, hvis vi har strømmen av retning den veien der, så er det et løft på 12 volt der. Og da kan vi konkludere at fallet over de to motstandene vil være 12 volt. Så vi kunne satt opp et regnestykke her. 12 volt minus 12 volt er lik 0. Spenningsløft her er lik, eller minus spenningsfallet her er lik 0. Og da kan vi velge, vi kan godt gå en sløyfe som går sånn, og den veien der, summen av spenningsløft og spenningsfall, skal være 0 her. Og da ser vi det at fallet over den motstanden må være lik fallet over den motstanden, fordi det skal bli det samme om vi går den veien der, eller om vi tar yttre veien den veien der, og går den veien, går sånn på den måten. Vi kan også på en annen måte se at summen av spenningsfallene vil være likt over R1 og R2 ved å gå på den lille sløyfa inni her. For da vil det være sånn at spenningsfallet den veien er 12 volt. Når vi går mot strømmen på den, så må vi skifte fortegn. Så derfor kan vi si at det blir minus 12 volt der, og så blir det pluss 12 volt der, og da blir summen 0 i den sløyfa inni der. Hvis vi nå bruker Ohms lov, så kan vi regne ut strømmen gjennom motstand 1 ved at vi tar at I1 er lik U delt på R. Spenningen over motstand 1 er 12 volt, og motstanden er 20 ohm, og da får vi at strømmen blir 0,60 ampere. Vi får på samme måte at strømmen gjennom motstand 2 må være 0,40 ampere. Og hvis vi da bruker Kirchhoffs den andre loven til Kirchhoff, den som sier at strømmen inn i et forgreningspunkt er lik strømmen ut av et forgreningspunkt, så har vi det at I1 som går der pluss I2 som går der må være lik den I-en som kommer inn i det krysset. Og da får vi at den strømmen, det må da være summen av de to delstrømmene, altså 1 ampere. Ja, vi må være oppmerksom på nå at hvis det hadde vært en motstand her, eller en annen komponent, så kunne vi ikke ha regnet ut, brukt Ohms lov på den måten vi gjorde der. Fordi vi må vite spenningsfallet over hver komponent. Og fremgangsmåten, hvis vi skulle gjort det med en ekstra motstand her borte, måtte være at vi først regnet ut den totale resistansen i hele kretsen, før vi fant ut strømmen, hovedstrømmen i hele kretsen. Det skal vi komme tilbake til senere. Vi skal nå se på en litt mer avansert figur her, den er den til høyre her borte. Aller først så kan vi bare oppsummere den som snakker om strømmer i en krets. Kirchhoffs lov sier da at strøm inn er lik strøm ut. Så summen av I3 og I4 skal da være lik summen av I2 og I1 her. Og hvis vi ser på den andre Kirchhoffs lov som snakker om spenningsfall i en krets, så ser vi det at vi kan velge hvilken sløyfe vi vil, så skal summen av spenningsfall og spenningsløft være lik 0. Hvis vi ser på den blå her, så ser vi at vi har et løft U1 der, så er det et fall over den R1 der, og det spenningsfallet vil jo være lik strøm ganger motstand. Så har vi et fall til her nede, og så ser vi at det er alt. Så det vil si at U1 er lik I1 R1, eller vi kan si U1 minus I1 R1 minus IR er lik 0. Hvis vi velger den grønne sløyfa, den her oppe, så på samme måte så har vi et løft U1,
Så må vi trekke fra, så altså minus i 1 r1. Og så ser vi her at vi må da plusse på i2 r2 fordi vi der går mot strømmen. Og så ser vi her at vi må trekke fra u2 fordi vi går mot motsatt vei av det vi gjør her. Så vi får den, vi skulle satt opp en ligning for den sløyfa, så hadde vi fått u1 minus i1 r1 pluss i2 r2 minus u2 r1. Og sånn kunne vi også fortsatt med den nederste sløyfa, men det skal vi se på i timen.